Ja, Kenneth Okken, da var første treningskamp her på Marbella gjennomført. Det ble 4-1-tap, men hva har du å si om kampen? Kampen sånn sjansemessig er jo ganske jevn. Og så viser jo de at de har en større kvalitet enn oss I de avgjørende øyeblikkene. Imponerende hvordan de broderer seg mellom og avslutter angrep. Og så det jo den fysiske delen, altså du ser at det et lag som har 11 atleter. Og der jo litt sånn referanse for oss som jobber I Norge, det jo se hvor fysisk det Så det gode ting å strekke seg etter og jobbe for å komme på det nivå. Vi har jo en 4-5-6 store sjanser som vi burde score på. Hvorfor setter vi ikke de? Det jo et godt spørsmål, og det jo der kommer kvaliteten inn. Altså, det her et lag som besitter mye kvalitet, og det viser de jo når de omsetter de sjansene de får. Vi skaper sjansene, klarer ikke å omsette dem, og det noe vi skal gjøre når vi kommer litt lenger utover I presisten. Nå skårte vi, og har vi jo skåret 8 mål. Skåret det 9. I dag på 3 kamper, så vi klarer å skåre vi også. Men I dag så trang vi litt for mye, mange sjanser for å få mål. Nå det jo en uke til neste kamp her på Marbella. Det blir jo mot Moss. Hva blir fokuset nå fremover mot den kampen? Fokuset endrer seg ikke. Altså, vi tar med oss det som var bra og det som var mindre bra I den kampen her, og bruker det videre inn mot Moss, som en annen type motstander, men fortsatt så skal vi levere godt uansett hvem vi møter. Så vi fortsetter arbeidet. Føler du at du fikk svar på det du lurte på når du så den kampen her I dag? Vi fikk mange gode svar, både som jeg sa, på det som fungerer for oss, og det mye som fungerer for oss i lengre perioder, og så det selvfølgelig noe som ikke bra nok, som vi skal rette på. Og så det bare å jobbe hardt videre og fortsette veien. Veldig bra, Kenneth. Takk for praten. I like måte.